starte mellom Søndre Molon til Sandtaket og Storskjær. Vi er litt usikre på hvor mye det blåser ute. Det blåser noe såpass at vi tar sørover raskt nok. Velkommen ombord i Godbåten på seilskutegruppen Colin Archers. Todd i seilas 2001. Og mannskapet ombord er VM-en på 3. Og så er det Tor Erling på 34. Og så er det Truls på 30. Som sitter der. Helst ikke ha fisk, sier han, og det han fikk ønsket sitt oppfylt. Det blir ikke noen fisk. Han datta. Der! Det er i hvert fall klokka 12.20. Det var det han så! Limfakse fikk en veldig god start, men vi skal ikke klage, for vi har ingen foran oss, og bortsett fra Limfakse, som kan true litt der. Marita kommer bak, de er alltid raske. Ellers så har vi vært innom med kjempeklyveren. Vi har Liv, som har satt en jager for anledningen. Og kvituren leder an med spridd klyver dratt inn fra klyvebommen. Og så har vi Colin Archer, som er i gang med et eller annet kjempetriks der oppe. Det ser ut som en kjempegeno, og vi er litt skremt. I gråsonen rett der nede, så skal vi da legge bi og fiske. Men på den første fisken man får, så får man fratrekk i tiden på 15 minutter. På andre fisken man får, så får man fratrekk i tiden på 10 minutter. Og på tredje fisken man får, så får man da fratrekk på 5 minutter. Og så kan du fiske så mange fisk du vil, men du får maks fratrekk på 1 time. Spørsmålet er da, hva lønner seg å gjøre? Dette er et dilemma. Oi, oi, oi! Yes, to stykker! Kom her med bøtte! Yes, få de rett opp. Rett inn, rett. Nei. Koko! Det er kravene du har! Da begynner av den store, sinte fisken. Den store, sinte fisken? Ja. Ja, skal vi se. Åh, den var stor og sint. Var det den som prompa nå? Tror du han har en baby inne i magen? Kanskje det er en mamma? Og da tror jeg vi vinner! Se på den! Makrell! Kiwi! Makrell! Nei! Det er faen ikke mulig! Se torsken, den store og feite og norsken. Den norsken, den kommer ifra havet. Fra havet. Og havner i vår mave. Vår mave. Torsken er vår venn.
er klokka 4:12, og regattaen ble avblåst klokka 4. Vi avslutta jo heldigvis i god tid for den tid, men etter en fantastisk tur fra Filtret til Horten med stopp på i gråsonen, et halvtimes fiske der, så Moa ble nok sikkert foran da. Og Colin kom jo med den kjempegen også. Og den mot den var vi sjanseløse. Så sånn er det med den saken. Skal vi fiske mer? Nei, for oss hadde alt gått veldig bra. Vi har vært veldig uheldige med kursen. Vi har hatt en styrmann som har gått... han har ikke gått på kompasskolen. Han har skulka i tiende på kompasskolen. Ja, det var jo hyggelig at vi med Colin, som alltid kommer sist i mål, kunne for en gang skyld komme først i mål. Det skyldtes jo at det var fri seilføring, at vi kunne få lov å bruke vår lille, eller vår store Genoa, som vi har gått hjem til forpiggen til vanlig. Sett sånn, takk. Hatt en bra tur? Veldig. Veldig fin tur. Vi satset alt på å få mange fisk for å få stort fradrag på tida, for vi har ikke vært på land på 2 år, så vi har egentlig hele fiskesuppen under vannlinjen. Jeg tror vi har fått den største fisken. Vi har fått 2 delfiner. Hei, så flott! Altså, den ene, det sei. På fisken, jo. Her. Det var den store fisken. Oho! Oi, ja, det har vi ikke. Dette her er spennende og revolusjonerende saker. Jo, så er det bare at det er Lumumba, dette her, eller? Da har dere merket det størrelsen på gruset, folkens. Ja, det går i fradrag. Sanktliter for sanktliter. Skiften er såpass rask at det er litt vanskelig å vite. Nord. Kom dette fra 3 båter eller 2 båter tilbake? Så det har ganske stor... Det er en viss reaksjonstid. Det har ganske stor sligringsvinkel her. Jobbes du? Nei, jobbes du. Nå får vi håpe at det smaker.